Hai, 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 hai
끝나. 그러면 그래. 이거. 야, 야, 그만 뽑아, 뽑아. 야, 그만 뽑아. 저 그만이야, 저. 이석, 건너. 근데 film le tele. Vai. Det är inte så bra. Ha. Sjekk etter utløpsdato. Hva er det? Nei, har du en sikkerhetsmarked med deg? Jeg trodde de kanskje satt ned prisen for at de kommer til å gå ut på dato snart. Ja, det er det. Facebook der. Sier du det? På din navn. Kom igjen, Henke! Kom igjen, Henke! Jeg kunne gjøre det der borte. Kan du gjøre det på kamera? Deilig! Skal du ta 50 kroner? Ja? Du vinner med 50 kroner. Seriøst? Jeg bedte deg om spissen. Trodde du seriøst at jeg kunne vinne? Ja. Hva er stillingen nå? 3-1. Jeg sa til mange ganger, jeg hadde en gutta. Da var de jævla gutta som de hadde toppet deg. De hadde det beste med seg. Hvorfor spiller du med alle de beste i treningskamp, liksom? Merkelig. Er det status å slå oss, liksom? Tror du? Fordi jeg er gutta. Hæ? Fordi jeg er gutta, da. Jeg kan si til læreren. Det var en takling. Ja, det var kjemperett. Nei! Bare se den. Der er den. Nei, vet du. Litt bare. Han bare skal se hjelpe meg på det. Seriøst? Ja. Hva er slangen om det? Er det kaptein? Han var. Og så kjente han en grei på skolen som gjør at han mistet kapteinskolen. Han var slem mot en annen plan. Skrev en stygg image. Til en på andre laget. Åh, til en på andre laget? Ja. På gruppekjøpet i laget. Oi da. Så hadde du ikke se det. Da hadde jeg ikke laget. Nei, det... Jo, vi sier ikke til hverandre. Ja? Vi sier ikke til hverandre.
dummeste vi gjør hvis vi skal bli gitt da! Ikke! Hei, se! Det to stykker der, to og to! Situasjon, da må vi vente og se! Det kan være ikke så mye med glede. Hæ? Hva sa du? Det kan være ikke så mye med glede. Det er heller ikke. Hva skjedde? Silander! Hæ? Hva skjedde i går da? Bare nå! Nei! Skal vi bare nei? Bare flytt den! Vis oss igjen! Forrige spørsmål, flytt den! Og så nei. Nei. Det blir bra dette her. Det stemmer. Hæ? Du best kunne typisk. Jeg vet det. Det har ikke vært en dag, så jeg kan se. Er det ass? Det er jo ikke fukt. Jeg glemmer ikke en øyekampen. Når du sa rett før du fikk kreft i ditt fag, skår noe så drept jeg med seg. Det er mannen på frisk. Det er på filmen. Det er for kongen. Jo, men jeg har lov til å si det da. Men han må gå tøffere i det. Skulle ta over 20 minutter. Vi blir så svare nå da. Å, fuck. Du må spille tidligere! Vi blir så svare nå. Hva? Vi blir så svare nå. Hvis vi har gjort det. Hva skjer med kameraet, Sam? Det var jævla merkelig. Jeg vet. Det faller ned. Hva vil si du har montert her da? Hvor? Bra, kom igjen! Da. Jeg heter Rikre. Fucking Anders. Nei. Kan ta det, får ikke til i kamera her. Nei, det gjør ikke det, Seb. Seb. Jeg kan ikke snu til. Hey, Seb, ta over, helt ærlig. Jeg klarer ikke. Seb. Jeg klarer ikke, Seb. Det kan jeg bare... Du klarer jo det. Nei, jeg er faktisk ikke klar til å synes noe engang. Her! Kom igjen, bare... Bare la den gå! Vi går ned og sitter bak her! Ja, det var også. Er det 3-2 nå? Ja. Skal jeg sitte og stubbe lenge ned og kåla der? Det er lik. Jeg har spurt den. Egentlig burde du ikke en del tom. Sa du? Jeg må bli kjent på en. Jeg kjær på du. Du sa at du ikke brydde deg, så tappte jeg. Det er bullshit, da. Jeg vil ikke ha 20 minutter, men jeg vil ikke ha det sånt. Det funker. Gjør å holde den her, jeg må skifte. Jeg klarer ikke sånn. Jeg må ha på. Du bare gjør sånn her. Ja, jeg skal ta på deg. Bare bukse. Ok, jeg kan hente den for deg. Den ligger der. Men jeg skal ta den på meg også, da. Jeg kan ta den på deg også. Fuck off. Der får du ikke en bukse, da. Hæ? Der får du ikke en bukse. Har du også med den? Nei! Fort. Det er feil vei. Så løfter benet ditt. Sånn. Løft.
Fuck. Jeg tenkte at jeg ikke trengte å ta med genser for at det ble... Du blir rett ned! Jeg vet. Det er fordi at ballen er rett ned, da. Ja, klarer du å se den, da? Ha? Klarer du å se ballen, da? Se. Nummer 11! Så god til å filme, ikke jeg? Nei, jeg tipper kamera på mobilen, ikke har filmet bedre enn det. Ja, det er ikke det, ikke noe. Nei, det er midt i det med. Jeg har dørt telefonen. iPhone X. Plutselig var det fint at jeg fulgte det. Så må du dra til Eplehuset og fikse mobilen min. For 4000 kroner. Fikk det, da. Slipp den! Det er ball! Det har jeg ikke klart, og så er det. Nei, jeg sverger hvis jeg skårer et mål nå. Da... Det... Og brrrr... Hvem var det? Det er kjøttet. Hva er det så heller det lever, ikke? Ah... Spiller JJ midtstopper nå? Ja. Ah, ok, jeg ser det. Inn mot mål! Kom igjen, Oscar. Kom igjen, Oscar. Please, please. Nei! Nei, hvis jeg kjenner den dommeren, så skulle jeg egentlig blåst straffe der. Har du hatt straffe her? Nei. Men jeg har hatt han hele denne kampen her. Å, så bytta ikke dommer feilsen. Hva er det med bokstaden? Nei, jeg måtte bare ta meg sko. Ta av? Ta på. Jeg tok dem av sånn at du ikke tar på buksa. Bytta av. En uke til skolen startet. Det er klart, jeg takker. Det er faktisk så masse eksempel med. Nei, 7 dager for meg begynner på tirsdag. Jeg kan ikke begynne. Jeg kan ikke begynne. Det er tiende, liksom. Det er tellende. Jeg må skaffe meg innspill, ass. Det er toppere etter rammen. 5,2 i snett. Jeg har 4 nå. Jeg tror jeg er litt under livet. Niko! Men jeg tror det er gult kort for filming. Nei, ok. Det hadde vært lettis. Det er frispark, det var det. Nei, det var ikke det. Han er bare først. Var han det? Ja. Ok. Nei, det er sikkert straffa. Ja. Vi har 2 sånne frispark som er rett. Enke, bra spilt. Bra, Enke. Magnus. Enke, ikke bra spilt. Nei, til da. Jeg er realistisk. Jeg tror det. Du må se. Oi. Den så jeg inn. Du vet at de kan liksom høre. Ja.
Kan du ta over, eller? Nei. Jo, Magnus, alle andre. Magnus, Magnus. Alle andre innbytter. Jeg filmet. Jeg har filmet i kanskje 40 minutter nå. Ja, helt ærlig. Det er litt kjipt, ass. Ikke bare være sånn. Du sier sånn styrting om meg. Hva er det? Er sinna? Det var mye deiligere å se kampen her. Jeg kan filme hendelser. Nei, hva sa du? Det er to ganger. Det var mye deiligere å se kampen her. Okay. Så neste gang jeg er på veggen skal jeg sørge med siden. Magnussen er veldig deilig å være her oppe. Så han har gått glede i filmen. Nei, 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 nei. Nei, vi må være tettere oppi, ass. Ja, andre gangen har jeg ikke vært helt oppe, ass. Nei. Det var første gang jeg ville virkelig klart det, ass. Det er helt. Hvordan er det lavere? Hvordan er det lavere? Hæ? Å nei, det er bare jeg akkurat så her, ass. Jeg var tulla, da. Magnus, du er ekte bro, ass. Jeg kjenner. Hva da? Jeg mener at du gedder det. Jeg må tilbake, Tia! Jeg begynte å tenke på noe. Kom igjen, Nei! Pissani! Legg på meg, ass! Kom igjen! Er du kaptein som skikkelig sunn? Ja. Sunner enn meg, liksom. Oi! Da er den ikke så sunn. Nei. Den er sunn. Jeg er ikke sunn, da. Jeg må bare gjøre alt som dritsunn. Etter skolen har jeg kjøpt banan, for eksempel. Hvis jeg er så glad i det, sånn. Og vann, hvis jeg er så glad. De kjøper vann på butikken. Jeg gjør det på butikkskolen. Ja, det er sant. For det er lov til å dra på butikken, da. Nei. Det er ikke jo! Nå går du i tiende. Ja, i tiende. Vi bare drar på butikken. Nei, tatt. Jeg må i vann, jeg kommer straks. Det var prinsessa. Kan du ta med min også, Isard? Ikke jeg drikker engang. Ja. Takk. Ok, hun ba meg bli kaldt det, så jeg bare... Hva da? Kjeft. Prinsessa min. Hva ble det, Isak? Han skulle hente på ham. Herman! Herman, bytt kast med Theo! Nå, da. Kan du ta over i fem min? Jeg må gå og pisse. Ja, men det må man ikke. Ja, men... Ta over litt, eller? Nei, Henke. Henke, vær i bro. Å, det er bra. Å, fuck off. Bare se på deg, bro. Du må ikke, det er han som får dansa. Hva der? Hva faen, det var han. Sorry. Jeg mener, jeg glemte det. Oi. Det var klask. Ja. Fra Erik så langt opp, da. Hæ? Takk, da. Magnus. Hva? Ja, Henke, vent før du kommer. Hva er det? Mellomfar? Hva? Det går bra. Hvilke blir det alltid der? Nei, det er det. Det er jo fast. Begynn å vise oss, da, bro.
Se, Anders. Se ut, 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 nei. Oi. Oi, dæven, Anders. Nei. Slipp, slipp, slipp. Er ikke det frispark da? Jo, det er det. Det er bare fordel. Jo, men ikke sant, men hvis han går bakover, så er det ikke fordel lenger. Ok? Nei. Nei, det er sant, fordi da mister vi. Da er du ikke en fordel, liksom. Ja. Da kommer vi bare bare der opp. Da er det snart. Vi bare. Kjell, kjell, kjell. Nei, Lule! Å nei. Bra, Matteo! Du er det? Nå til da. Au! Jeg har Jeg har sånn Kleopatra-nikke da. Nakke. Lam? Ja. Ok, jeg har funnet bra som gjelder. Du er så ærlig. Hva ser du i alle sakene, du? Har du bra som gjelder? Hvis jeg vil. Har du hele det du ser i dag? Nei, men det hørte du jo sånn her. Kasper, bare gå ut. Kasper, bare gå ut. Han er bare sliten. Han har ikke sovet på 24 timer. Stemmer det. Han har vært i USA. Var han med på Danakøp? Nei. Jo. Åh, jeg er deilig, Henke! Det er så deilig! Det var jævlig bra lønning. Det er sånn... Det er sånn isøkker. Hver eneste gang det kommer en mot en eller noe. Jeg vil redde frustra en mot en. Hva har du tenkt på meg? Hva som snakker mest? Tenkte meg det. Hvem er best i feltet? Tenkte meg det. Hvem er best på strekk? Tenkte meg det. Strekk? Strekk. Åh, strekk, ja. Hvem er best på strekk? Det er meg, det. Jeg har aldri fått strekk, jeg. Jeg har fått krampen hver gang. Jeg har aldri fått strekk. Jeg fikk ikke krampen hver gang jeg gamet. Nei! Ja. Jeg skal på dyner, skal jeg ta på posten, så jeg krampe i leggen. Jeg klarer ikke å stå en gang. Bra på sammen! Jeg vil krampe i leggen, jeg bare... Faen! Faen! Jeg vet, jeg føler meg ikke ta på, ikke sant? Så jeg er sånn, og så låter jeg ikke legge meg, jeg har tatt sånn. Jeg fikk her, ikke sant? Altså, jeg tror det var for at vi hadde hatt så intensiv trening. Ja, for alle som satt ut, så vi hadde så intensiv gaming. Nei, men vi hadde trent to ganger den dagen, så strakk jeg ut benet. Husby! Nei, og meg, og Sebastian. Så jeg er gutta. Minus gutta. Nå la jeg la for vann gå med, da. Oi, oi, oi. På fot, bro. Vi må hjelpe alle bak der! Henrik, kommer du ned? Ta det alle gang. Hvor er det nå? Safety. Er du flink? Er du flink? Deilig! Du er det. Er det 3-2 nå? Ja. Det er 3-2. Det kunne blitt 3-3 med den nye redningen. Bra, Matte Magnus. Kan du... Jeg skal gjøre det. Nei, nei, jeg kan gjøre det. Magnus, er det din tur nå? Nei, jeg har ikke beskjed om det. Nei, det har ikke heller. Jeg gjør for det. Nei, men det har jeg sett. Jo, men ikke sant? Det er noe som heter å være en bro. Ja, men du sier sånn slemme ting, så gjør jeg det. Altså, du bare skjønner deg. Jeg sa jo du var jævlig bro, jeg sier at jeg bare tuller med deg. Jeg bare kødder med deg, liksom. Man kødder vanligvis med de man elsker mest. Det er derfor kødder for meg. Ta så litt motsatt. Oi, oi, oi! Der, Max! Kan dere bli opp for langt der? Legg her! Au! Bro! Jeg skal gå opp bort til deg, egentlig. Du får kjøpt, jeg kommer til deg. Å, fy faen! Skulle latt meg gått på do. Fred, hvor lenge er det igjen? Hvor lenge siden er det? Bare på spilt med Eklund Valiot. Lenge.
4 år, tror jeg. Og bra lagt. Det var sykt lagt, altså. Men det var bra forsvar og sånn. Men jeg synes, hvilken av meg synes du er best? Første. Eller slutten av første. Ja, men liksom, samme lagt, liksom. Da må det være første. Hvor er så? Herlig, herlig, kom her, kom her! Herlig! Hei, Magnus. Man kan se deg. Skal jeg screenshotte på videoen etterpå? Du får den ikke. Hvor lenge er det? Fordi. Den legges ut på YouTube. I dag? Morgen. Følg med, følg med! Kom! Kom! Du har 7 minutter igjen, pluss tidligere. Ah, kom igjen! Ikke stoppe den! Kom igjen, lås der oppe! Kom igjen, lås! Lås! Hvor lenge er det? Jeg må jo det. Ballen er der. Kom igjen, gutta! Det er tid for å score! Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Gutta, oi. Ja, bra. Han skulle ikke ha hatt det på den første der. Jeg synes det var bra når han har observert. Bra. Hva synes du om kamera? Hæ? Hva synes du om kamera? Om hva da? Kommer. Litt gode. Risky spill, synes jeg. Med knott nå. This is a mirror. Guns in my area. Guns in my area. Check tiden på kamera. Det kan ikke. Du så det ikke da? Nei. Så deilig å henke. Minutt. Kan du bare holde her? Ja, Sani!
Maks og spes! Sanne, kom opp! Falsk mye! Hei, hold her litt, jeg skal jo sjekke den her. Nei, jeg kødder ikke, jeg kødder ikke. Jeg tar den med en gang. Ja, jeg er det. Henrik, får du inn og spiller du ut? Jeg tar den nå. Hva gjør du da? Hey, du må ta den, jeg klarer ikke det. Man kan livestreame kampen. Jeg har den med en annen til seg. Ikke dårlig. Yes. Lars, Lars! Ikke den. Det med noen. Jeg har det under dagen. Platinum? Platinum, ja. Du retter det! Ok, klar, klar! Lars, ja! Nei. Det er så flaks. Henke er så beast! Det er deilig, Henke. Ja, nå spiller han. Hæ? Nå spiller han alle kampene resten av sesongen. Ja. Lelle, ta en mann! Henrik og Kristoffer på stå... Hva faen har skjedd med telefonen? Mia. Erik, inn i boksen! Så går Henrik der. Isak. Vi tar den og viser på kornet, da! Det går bra. Skal? Ok, kjør på. Nei, det går bra. Helt greit. Kan du ha? Ja. Nei! Jeg trodde den gikk inn. Den så... Jeg så den inn, ja. Fy faen. Ingenting! Så blåste han. Ja. Jeg aner ikke om det. Det var fysisk. Vi må ta den. Jeg får være ulle på. Ja, vi kjører hardt igjen. Oi, se, keeperen er med. Ja. Alle er opp. Det er vanligvis en som er igjen. Hvis keeperen skårer nå, så...